Men Arabia-teorien, det noe som både sånn etniske franskmenn snakker om, eller som frykter at det, for det er der at Frankrike skal være det første landet hvor man ser et sånt skifte? Nå snakker du veldig mye om det, fordi han der presidentkandidat Eric Zemmour, eller han har ikke meldt seg som presidentkandidat ennå, men han jo en sånn ytre høyre, litt sånn polemiker og pundit, som har... Som politiker, eller kommer fra noen sted? Nei, han bare en sånn, han en litt sånn reaksjonær skribent, egentlig. Skrevet noen bestseller, og det her litt sånn Arabialand, da. Og han jo... Han har vel... Det ser ut som han kanskje kan knekke Marine Le Pen nå, da, fordi han liksom tar mye av hennes stemmer. Yes. Men altså, han jo kjempesvær, så, yes. Så sånn sett er det jo masse av det der. Og det har nok, altså, Welbeck har jo touchet litt på sin esoteriske måte litt innpå da. Så det er klart at jeg tror at det har vært mer der, men samtidig så har jeg en følelse, vi begynte å snakke litt om at sånn innvandring og alt der, jeg tror jo at det går sin skjeve gang, da, og det er langt fra alt som går bra, men at det føles ikke helt som liksom de eksistensielle debattene i Europa nå, kanskje med unntak av Frankrike, egentlig utspiller seg om det nå. Det er litt andre ting. Mm. Det er, ja, det er klima, det er pandemier, altså, det er sånne type ting. Sånn. Innvandring er der som en sånn, litt sånn stein i skoen. Liksom. Det vil alltid være. Men altså, det er ikke liksom... Det er ikke det som er, det er ikke den følelsen man hadde for sånn 5 år siden med IS eller... Eller innvandret den migrantbølgen og... Ja, ikke sant, ja. De greiene der. Det er ikke sånn lenger nå. Mm. Og det, det skal vi jo være veldig glad for da. Mm. Så jeg tror jo at... Men det er klart, Frankrike har jo en mye større andel enn de fleste, og veldig mange folk med den bakgrunnen der. Men det er også sånn, de har samtidig ja, på noen måte klart det bedre, men du ser også at... motreaksjonene mot den sekulariseringen, mot assimileringen av store andel innvandrere fra Nord-Afrika og Midtøsten, har også gjort at de hater det så sterkt at de da går til aksjon på en måte vi heldigvis har sluppet å se i Norge. Ja, for det... La oss snakke om Michel Houellebecq da. Ja. Det er jo... mitt inntrykk er jo at han er... veldig elsket og veldig hatet, men utenfor Frankrike så tror jeg han er mest elsket, for jeg tror ikke folk bruker så veldig mye tid på å hate på en utenlandsk forfatter, for da bare ignorerer det, men innad i Frankrike så er det en veldig splittelse, og det har alltid vært det siden hans første roman, har det ikke det? Jo, det er riktig. Og det er jo klart at han har aldri hatt noe særlig høy litterær kredd. Han har blitt på en måte, han er alt for kjent i det. Det er litt underlig, for det er sånn, når jeg leser Michel Houellebecq-bøker, tenker han, jeg har aldri lest Makan. Ja, jeg synes det er helt fantastisk selv, men det er bare at, men det er nettopp noe med at han er for populær, altså, liksom, ja, det er liksom sånn, du digger ikke U2, liksom, det er bare sånn, de er bra de, liksom, eller var, men altså, det er liksom sånn, ja, han er jo litt der, ikke sant? Ja. Så det er den ene siden, men det andre er jo at han har jo klart å, liksom pinpoint det franske samfunnets elendighet på en utrolig, utrolig presis måte, og klarte å gjøre det. Ja, altså, og det er litt sånn, man har tenkt av det der, liksom, klisjeen om han som sånn der Arabia, eller rasist, eller islamofob, alt det, men jeg leser han jo på en helt annen måte, og leser jo dette som en slags, først og fremst en, fremmedgjøring i et moderne samfunn, da, der innvandring er en del, ikke en bare, ikke, kanskje ikke den mest sentrale delen engang. Er det ikke rettere å si at innvandring har aldri vært noe stort spørsmål i bøkene, men islam greier nå alltid å sy en eller annen merkelig, på en måte, inn i alle bøkene sine på en eller annen måte. Ja, det er mye mer islam enn det handler om innvandring. Ja, det er korrekt, det er litt upresist sagt av meg, men det er... men islam da, så har han jo en veldig... Altså, han skrev jo den der, hva den heter den som har det der... Er det plattform? Den som vel har en sånn terroraksjon? Og, helt på slutten av boka, ja. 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 Så da er det den, det er 100 år siden jeg leste den. Men da er det... men så er det jo... Og da ble han jo... Han ble vel saksøkt for islamofobi og forskjellige. Det var mye sånn der... det var greier i rettssystemet og alt sånt. Mm. Men så forventet jo alle at da han skulle skrive... Oi, nå skriver han om Arabia, liksom. Hvordan skal det bli, liksom? Da blir det den vanlige sånn... en eller annen sånn feberfantasi om borgerkrig og sånn, men så gjør han jo ikke det heller. Det er jo mye smartere gjort enn det. Han drar det, han lurer alle på en måte. Alt sånn at selvfølgelig Houellebecq, han digger disse her, flere koner, og en kone på 40 som lager mat, og en på 15, som er diverse. Så det er jo, så han har jo alle det her, men jeg tror at sånn som jeg tolker han, er jo en sånn lengsel etter, både etter Frankrike,
altså, som går før 68-kulturen som hans foreldre tilhørte. Mm. For det man vet om Welbeck jo at han er jo altså foreldrene hans var det ikke turguider på den franske øya La Réunion, så de var jo sånne hipper, ikke sant? Finns jo ingen det finns ingen bilder av Welbeck fra han var liten, men foreldrene bare lot den gå for lut og kaldt vann. Så ble han oppdratt etter hvert av en bestemor og en tante i Normandie da. Og sånn, så, ikke sant, det du ser med han på en måte at hele hippiekulturen og friheten som ligger i det, det forbinder han med liksom omsorgssvikten og liksom bare sånn total dekadanse, mens han elsker den der gamle franske, liksom sånn, den gamle bestemoren som lager madeleinekaker og er sånn liksom. På Grunnløbæk standdeler så er jo akkurat den der skjebne, eller oppveksten til han ene, en av de to brødrene er jo basically den oppveksten der. Det er akkurat det. Men, det er han som har det med mora som driver og ja, som har sånn orger med sånne. Altså. Ja, det er så vilt med sånn der, det noen ganger du bare bryter ut i latter der på de helt villeste tidspunktene i et kapittel. Liksom, på at jeg har ingen forfattere som greier å få meg til å spontant le av en leddsetning, liksom. Det er noe, det var et eller annet passasje der, sånn der... at han ene at han ble til når for eksempel når de få gangene så på en måte kona kilte mannen på ballen og greide å få henne til å få han til å løsne etter at de har spist en sånn god kyllingmiddag så helt absurde ting han setter sammen da, sånn middager og sex og kyling og anal sex liksom, og så resulterte det barn da i samme setning liksom. Det er helt ekstremt bra. Nei, så jeg synes jo at det der er bare det er altså så mye gøy der, men så er det men så er han jo, det han kanskje dypest sett ønsker seg da, det er vel en sånn jakt på kjærlighet da, men han mener at det er umulig i liksom en samfunn med kapitalisme og, og sånn, for det er noe av de liksom sånn, det jeg sitter og humrer av når jeg leser Welbeck da, er jo å se på sånn, når han har veldig mye skildringer av sånne ensomme menn som går, går på Carrefour da, franske supermarkeder, kjøper sånn ferdigmiddag og litt billig rødvin, og så sitter de for seg selv, selv på porno og spiser sånn der biff bourguignon som har kjøpt på sånn der ferdig variant, så han har tatt i mikronen liksom, og det er bare sånn, og det er så trist, det er så bunntrist, men jævla funny likevel. Det er sånn norske menn gjør når kone reiser bort med barna på hytten, ja. Så sitter de menn og ser på porno og bestiller sånn halvbra takeaway. Ja, halvbra takeaway, litt sånn billig rødvin. Og jeg tenker, men det plattform synes jeg skildrer den der, det sexaspektet by far på best mulig, altså på riktigst mulig måte, sånn der med den der, det kalde kyniske med vestens forhold til sex, og på en måte jo mer liksom, rollespill, lek, klubber, mystikk, og på en måte hvor mye man må piffe opp ting, i stedet for på en måte den der indelige, bare hudkontakt, kjærlighet, eksperiment, altså bare sånn, den indelige, gode, løse, skal vi si, fantasirike til det kalde, brutale. Den plattformen synes jeg nailer veldig godt, men det er likevel ikke min sånn Michelle-favoritt, men den er jo... Hvilke er du like best da? Jeg tror faktisk kart og terrenget på en eller annen sånn merkelig nivå er den jeg ofte sogner tilbake, for det er den eneste sexfri boka han har skrevet. Den er jo den som ga han litterær anerkjennelse på en helt ny måte. Ja. Og før det så var han jo sett på som en sånn pamflettromanforfatter og sånn, som var veldig ille ansett av blant sånne snobber. Men da var det jo litt sånn, for den har jo med, litt mer sånn highbrow-elementer, og har, ja, altså den er litt annerledes da. Mm. Den har liksom ikke sånn pamflettaktig inngang, sånn som mange av de andre har. Så det gjorde jo da at den ble, da vant den vel Prix Goncourt og sånn, som er den tyngste franske litterære prisen. Akkurat. Og han fikk liksom litt sånn endelig sin anerkjennelse. Ja. Endelig måtte liksom morgenbladet folk i Paris krypte i korset og si at de hadde hatet han liksom. Men, ja, det, jeg synes det er den beste boka, men det er ikke det morsomste. Nei, det er enig. Jeg tror kanskje, altså jeg leste de grunnleggende bestanddeler som gjorde inntrykk først da, men... Mm. Jeg tror kanskje jeg synes at faktisk at underkastelse eller submission er kanskje den jeg har mest glede av, men det er den om... Kanskje den viktigste, eller skal vi si en av de tyngste bøkene er den boka der. Og det, ja, men det som plagde meg og en kompis som jeg alltid diskuterer, vi prøver å lese Michelle-bøker litt som samtidig. Det er faktisk ganske givende å lese bøker samtidig med en annen, og så diskutere
fortløpende. Lesesirkel, som det kalles. Hæ? Lesesirkel, som det kalles. Er det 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 heter? Ja. Sånn, skal vi si... Det er ikke en sirkel, men bare to da. Men hvis det blir tre, så blir det en sirkel sånn, altså, med matematisk. Sånn endetegn sirkel synes jeg bare ekkel, for da tenker jeg på en sånn runkesirkel. Eller sånn der, sånn der, ja, det er jo litt sånn med Vårbekk da. Det er ikke helt farfetch det på det. Men det var sånn, det som gjorde underkastelig vanskelig, var jo at det var så ekstremt mange franske referanser til politikere ja. Og samtiden i Frankrike. Ikke, som ikke vi det er jo ganske smalt på en måte. Man begynner med en sånn lang grann franske forfatteren Joris Karl Usmans liksom. Det er ikke, ja. Er ikke sånn ikke alle lytterne som hører på oss nå som har full oversikt over hans bøker liksom. Så det er jo klart at Welbeck er jo, det er jo som, men så, det er jo sånn med store kunstnere også. Det kjenner du sikkert fra musikk, du kjenner fra litteratur, at sånn, er du en stor kunstner, kan du gjøre ting som er så mye smalere enn andre, mm. og det funker likevel. Mm. For du har, eller annen sånn, du har et eller annet som er vanskelig å si hva er, ja. Som bare funker da. Det er jo sånn, det er ikke en klassisk, jeg vet ikke hvor jeg fanget opp, men Prince sa til han der Andre 3000 i Outkast på et eller annet tidspunkt, at det er sånn, oppskriften er at du må bare gi dem et par hits, så kan du gjøre hva du vil etter det. Og det er også tenkt sånn, det er jo egentlig det du ser hos de som på en måte har en sånn lang stayerevne i showbiz, kulturunderholdningsverden, at på en måte de har levert noe som på en måte er helt, står historisk sett, og så, kan de, så leker de seg bare etter det, og det kan være liksom opp og ned og alt mulig. Altså, jeg har vært i mange år veldig fan av Kanye West, og han er et veldig godt eksempel på det, spør meg da. Mm. Du begynner med liksom sånn, liksom stilfulle soul samplings liksom, og så ja. Bare drar du det så jævlig, kanskje litt for langt etter, til slutt da. Men altså, dog... Det er jo, Morra begynte jo, da han begynte å bli eksperimentell, da, spør du meg i hvert fall. Ja, jeg tror det er sunnest, Stein, at jeg mistet han for 3-4 album siden eller noe sånt. Altså, at jeg likte jo starten og midtperioden, men de siste 10 årene, så på en måte har jeg ikke hatt noe. Og det er kanskje som typ, han utviklet seg. Deezy likte du? Nei, jeg har aldri likt han i hele tatt. Nei, altså nei, albumet, altså, jeg tenkte Jay-Z, ja. Eller... Nei, Jay-Z-albumet, er ikke det etter det der... Jesus? Nei. Det der, er det ikke Jeezy heter det fra 2013, altså det der, det liksom industrielle albumet hans? Det etter My Beautiful Dark Twisted Fantasy, så kommer den... Ja, alt etter det, mislikte jeg. Altså Pablo, Jesus og alt det greiene der. Jeg tror Jesus var den første etter det. Ja, for det, den digget jeg med så da... Ja, den digget jeg elsket, og så synes jeg faktisk den siste er det gøy også, men... Men jeg synes det var litt synd. Der han reist fra meg og liksom, han går liksom ut på en sånn. Jeg synes det var litt synd han ikke fikk med Donald Trump på albumen. Det var jo snakket han skulle. Da var det det, ja. Ja, skulle få med det. Liksom at ikke Donald Trump skulle deplatformen, så var det med han på albumen. Han hadde jo bare synes det var dritfett. Men det var, jeg hørte noe om det. Men da ble det sånn Marilyn Manson i stedet for. Da var det kanskje litt skuffende. Det er litt fett da, sånn når Pimplotion og Oral-B fikk med Magnus Carlsen på en låt og sånt. Og det er fett å ha liksom, noen sånn store A-kjendiser på, ja, ja. På låta. Men da, særlig sånn, det er så lattelig av med Trump. Liksom. Det er litt kult da. Men i hvert fall, men jeg synes jo at... Men ja, poenget mitt er at jeg synes det er litt som Welbeck da, eller med, som, med store kunstnere, skjønner jeg. At du kan, bare, du kan gjøre fete... du kan gjøre liksom, du kan bygge det opp først bare, ja, de, alle digga de tidlige greiene, og midtperioden er jo bare beviselig dødsstol liksom. Men så er det liksom, så kan du, ja, så kjører han på videre, og det er ikke alt der som er bra, mye av det får jeg ikke noe ut av selv. Men når det er bra, jeg synes fortsatt at det er elementer av det jeg digger.